Vi i Grimstad bokseklubb bryr oss ikke om hvor du kommer fra. Vi bryr oss ikke om du er jente eller gutt. Det eneste må kunne, det er å være litt modig og slå fra deg, og det lærer hos oss. Vi har folk fra Afghanistan, vi har jenter i 20-årsalderen, vi har jenter i 14-årsalderen, vi har gutter i 12-årsalderen, vi har gamle keller sånn som meg, og vi har de aller sprekeste som går kvasse mesterskap rundt omkring i Norges land. Hvis du lurer på om du kan bli medlem, svaret er ja. Grimstad Bokseklubb trenger penger for å lage Norges feteste klubblokale til Norges feteste bokseklubb. Her står vi i en plankehaug, glava overalt, dugnad til knes, og jeg spør, trenger dere å stemme på Grimstad Bokseklubb? Ja! Hvis ikke, så får du hilse på meg.